Jeg har lenge drømt om å kunne krysse et land til fots. Derfor begynte jeg med noen år tilbake med et prosjekt å gå Norge på tvers. 2 etapper har jeg allerede gått, men i år så velger jeg bort det prosjektet til fordel for dette. Jeg skal gå 1 uke på Hardangervidda. Det er litt av en vei opp til Gjøllebo. Skikkelig platt og svingete. Gode sko må man ha når man skal på fjelltur. 19 kilo ble det. Det er sånn greit nok. Jeg har jo kanskje 10 dager i fjellet. Da må jeg ha mat. 6 kilo med mat. Da er alt klart. Det er varmt i dag. Ulltrøya den gikk med en gang, og buksa har blitt til shorts. En drøy times gange så var jeg inne på dette flotte stedet med sandstrand og fosser i bakgrunnen. Her var det nydelig. Da har jeg kommet frem til Hedlo, en turisthytte. Jeg har minne fra folkehøgskolen. Vi gikk hele skolen, ikke bare friluftslivlinja, men hele skolen var her på 3-4 dager i fjellet. Det var en fin tid. Hvorfor heter det Hedlo? På grunn av denne hellen. Det var ganske romslig her. Grader i høyfjellet. Hvor ofte har man det? Nei, da er det bare å legge seg ned og ta en liten siesta. Det ble litt syltetøy på første dagen allerede. Det er målet mitt for i morgen. Horteigen. Jeg får se om det går an å komme seg opp på toppen.
Enda en nydelig dag i vente. Og i dag skal jeg inn til Horteigen. Jeg gleder meg. Jeg lå og tenkte på noe jeg så i går, når jeg var nede på Hedlo. Den gangen vi var der med folkeskolen for 25 år siden, da kunne jeg ikke huske at det var et eneste tre der. Så bladde jeg i bildene mine, og det stemte. Så det har forandret seg. Trærne de har krypet høyere og høyere oppover i terrenget. Forskerne de sier at det har vært trær på Hardangervidda i vikingtida. Det er ingen tvil om at vi har litt store fotspor når det gjelder klimaavtrykk. Men hvor mye det skyldes mennesket at kloden varmer seg opp, det er jeg litt usikker på. Vi skal gjøre alt vi kan for å bevare kloden, ingen tvil. Men jeg lurer på om forskerne har oversett en faktor hvorfor det ble oppvarmet. Det blir interessant å se hvordan utviklingen skjer videre. Jeg håper at dette regulerer seg selv. Gud har en hånd over denne kloden som han har skapt. Der kom sola over oss. Nå går det vel ikke lange stunder før det ble knallvarmt inn i teltet her. Så det er bare å begynne med frokosten. Helt vindstille. Mygg ute. Så se om jeg lager mat her inne, eller om jeg går ut. Monte! Jeg har med meg en liten kladd med surdeig. Så den skal jeg lage litt brød av nå. Og så kan det heve til lunsj, og så kan jeg bake den ut. Det blir kjempegodt brød. Jeg satte en til. Kanskje skal jeg vurdere å begynne med fluefiske. Jeg har med meg sluk. Fått anbefalt sluk fra en som virkelig kan dette. Se på alt det rotet som skal ned i sekken min. I dag har jeg pakket litt annerledes. Det er så fint vær, så trenger jeg ikke topplokket på den sekken. Så da har jeg bare bindet bakpå. Så det er litt lettere å komme til når jeg skal stoppe og ta frem kamera og sånn. Da sæler vi på. Nå er jeg over 1200 meter. Her er det fortsatt en god del snø. Det holder seg i sidene der hvor det er skygge, og der hvor det har blåst mye. Den steinen, den sto ikke helt stødig der oppe. Jeg har ikke lyst til å være her nede når den kommer rasende. Hvis den kommer, altså. Jo, kanskje hadde det vært gøy å være her da. Så ender det der, vet du. Første bekken uten bro. De er flinke her til å legge opp og bygge broer, men akkurat der var det ikke. Jeg kan selvfølgelig ta av skoene, men jeg tror ikke jeg gitter. Får bare det blir sånn. Våtbukse, litt våte sko.
Men jeg tror ikke jeg har fått noe inni, så da går det greit. Jeg kommer til deg! Jeg trodde det bare skulle gå oppover nå, men nei, da jeg måtte ned i en dal. Og så går det opp igjen. Der over denne snøfonna, der går det igjen. Nå skal jeg ha første lunsjen. Ikke dårlig å være på fjelltur og ete så mye mat. Jeg synes det er en del av kosen dette. Frokost, første lunsj og andre lunsj og snacks og kveldsmat. Jeg går ikke ned på mine fjellturer. Jeg eter bra. Nå skal jeg steike brødet. Det har hevet seg litt grann. Så har jeg strøtt litt mel oppå. Og så finnes det noe som heter steikeadapter til jetboilen. Og så setter man panna oppå. Men på mine turer som har vært, så har det vært sånn at i midten så blir det veldig god varme, og så må jeg gjøre litt sånn da, og få stekt hele brød. Så jeg har laget meg noe sånt. Ekstra lokk som jeg legger oppå. Da kommer ikke varmen direkte på stekepanna, men det blir som en flate. Det funker bedre, tror jeg. Så vi får se. Hehe, få den ut av boksen. Sitter litt fast. Så er det viktig. Ta vare på en liten dash til neste. Ta litt mel på toppen nå da. Bra her. Lite varme. Veldig lite varme. Det er rene luksusmat dette her. Luksustur. Brød med moltesyltetøy. Nei, kan det bli bedre altså. Adapteren min, den funker helt supert. Brødet blir ikke svidd. Det er kjempebra. Jeg bare lar det ligge og strekker seg ut. Da det godgjør seg. Det er ikke godt å si når et sånt brød er ferdig stekt. Men dette er jo laget av surdeig. Det er jo bra fordi gjærdeig i fjellet, gjærdeig det trenger alltid riktig temperatur til å heve seg. Men surdeig kan faktisk heve kaldt også. Men når man åpner det sånn, så skal det ikke være deigete inni. Og det er den ikke. Luftig og fin. Helt nydelig. Hadde ikke blitt bedre hjemme. Kjempebra. Det er luksus på fjellet altså. Takk for maten.
Møykdalen heter det her. Her smyger det seg rimelig mye snø inn. Når jeg smyger meg rundt dette fjellet her, så regner jeg med at jeg skal se Horteigen igjen. Vi får se da. Der, vet du. Der kommer han fram. Ja, men. Sauen nå. Hei på dere. For et flott fjell, altså. Løfter mine øyne opp til fjellet. Hvor skal min hjelp komme fra? Min hjelp kommer fra Herren, himmelens og jordens skaper. Der oppe i kløften der går det folk. Da vet jeg hvordan man kan komme seg opp der da. Jeg får se, det er mye dis nå, så jeg vet ikke om jeg kanskje skal dreie den til senere i kveld. Håper det klarner opp litt. Korskalling Nåda. Hadlaskar, der kommer jeg fra. Torhytten, nei. Littlos, det går i hvert fall den retning. Jeg har en gang hilst på Lars Monsen. Han syntes sekken min var fin. Jeg lurer på om Lars Monsen hadde likt seg her. For selv om det er villmark, så er det ikke urørt. Her er det godt med stier og skilter og broer og hytter. Jeg synes det er fint her. Det er storslagen natur. Nydalen i utsikt. Det er verdt å bli litt bløtt på buksa for å ta film av en sånn fin isbro. Jeg tror jeg skal komme meg ut herfra.
Egentlig skulle vi vært på Island i år da. Men på grunn av korona så kom vi oss ikke dit. Men Island, når det er så flott her, jo da selvfølgelig Island har en del ting som ikke er her. Geysire og varme kilder og litt av hvert. Men dette var jo helt fantastisk. Se den isskorpen. Og de ishulene der. Helt magisk. Ja, dette var et vakkert øyeblikk å gå langs her. Nå i dette vakre, fine kveldslyset, så har jeg tenkt meg på toppen der. Det blir spennende. Ruten vet jeg jo, jeg så jo de folka som kom ned der. Da skal jeg prøve det. Ikke den enkleste veien da. Men opp skal jeg. Så det er bare å klatre. Og jeg kom til inngangen av kløften. Men allerede her så er jo utsikten så det tar pusten fra en, altså. Vannet der nede med islaka på. Og fjell så langt du ser. Og sånn nydelig farge. Snart så jeg trenger begge hender. Jeg har til og med lagt opp tau. Jeg nærmer meg toppen. Hallo! Her var det stopp, gitt. Men heldigvis så går stien videre her. Langs med veggen. Her regner motorveien her. Best ikke se ned på siden, altså. Nei, jeg gikk feil, gitt. Nå litt ned igjen. Sånn, ja. Her var det. Det veier og greier. Da går det an å komme seg opp. Toppen! Yeah! Nei, her var det flott.
se på det, altså. Det er helt fantastisk. Toppen over alle toppene på Hardangervidda. Horteigen. Nå får vi se da, hvordan det funker. Ja! Ja, det er fisken!